Her har vi tilbrakt helga med en av de kuleste elbilene på veien, vil jeg påstå. Honda E, en liten bybil, konebil, nummer to bil. Veldig morsomt utseende, som skiller seg ut. Så hvis du er glad i å ha det noe som er litt annerledes, så tror jeg denne bilen her kan være veldig aktuell. På utsiden er noen skillene ser ut, men på innsiden så er det egentlig bare egentlig helt genialt. Så jeg tror vi må ta en titt på det. Eneste unntaket er jo bagasjerommet da. For bagasjerommet det er pittelite. Under her så har jeg klart å stappe noen ladekabler. Men det er så vidt jeg får plass. Så det er absolutt ikke noen bil du bruker til noe mer enn handleposene dine. Baksete på den. Her er fire dører, skjult håndtak her. Nå har jeg setet ganske langt bak da. Da er jeg veldig lite på en plass, men du får noen plass til et par unger. Jeg har hatt bilstolene bak her, så det gikk fint. Litt sånn smart løsning på isofixen. Tar av trekk sånn, så har du isofix her. Og da har du i tillegg en matte her, som beskytter setedrekket. Ja, egentlig ganske smart. Det burde flere fabrikanter ha tenkt på. Ikke dumt hånd da. Litt artig her, kan du skru av på lys i taket. Disse fire lampene der, kan du skru av på fra baksetet. Så er det en liten koppehold her i døra. Men det er noe i førermiljøet som virkelig er kult her da. For her setter du ned bilen og trykker på bremsa. Da starter bilen og er klar til å kjøre. Trenger ikke å trykke på denne power-knappen. Nå er han klar til å kjøres. Her er jo veldig mye skjermer. Vi har digitale speil, som er skjerm der og skjerm der. Og det krever jo litt tilvenning da, å kjøre med disse digitale speilene. Men det fungerer veldig bra. Selv i tunneller og når det er mørkt, så gir det veldig bra oversikt over omgivelsene. Og det kan justeres som et vanlig speil. Opp og ned da. Så er det ingen problem å parkere denne bilen. Setter du den i reverse, så kommer vi opp en haug med kamera som hjelper deg. Denne bilen er jo ikke store bilen. Det er jo ikke store saken. Men med alle disse assistentene så har du... Ja, det skal godt gjøres å ikke få til en lykkeparkering med denne bilen her, altså. Her er jo... trådløs Apple CarPlay. Det er en veldig, veldig... veldig kjekk greie. Så du bare setter den i bilen, så kobler den seg opp automatisk, så har du den her integrert. Spotify, eller podcast, og telefoni og alt mulig. Så det er absolutt svært positivt. En litt artig greie. Hvis du står på en ferge, eller står og venter på noe, så kan jo ungene slappe av og kose seg med akvariumet som du har her. Så kan du trykke på skjermen, og mate fiskene. Det er jo bare en gimmick, men det er litt artig da. Ellers, interiøret her, det er intuitivt, vil jeg si. Her kan du dra det inn litt fra, så får du en koppholder her. Og her kan du også lagre tre koppholder da. Du har en til sånn en, så du kan flytte rundt, avhengig av hvor du ønsker å ha disse rommene her. God fleksibilitet. Fremsetet her er veldig komfortabel, vil jeg si. Det er to som sitter foran, det har det veldig godt. Mens i baksetet er det litt trangere. Men du klarer å ha hver fire voksne på en liten tur. Det er ikke noe problem. Her har du mange tilkoblingsmuligheter. Her er to USB-porter. Her er faktisk vanlig 230 volts uttak. Og så har du et 12 volts sigarettenner uttak. Og litt sånn fine praktiske lommer, ja. Her er det veldig, veldig artig og kult interiør. Her er jo i tillegg et panoramaglasstak som ikke kan åpnes. Men så gir det veldig fint lys inn i bilen da. Og ja, nei, det er god kjøreassistenter i det. Adaptiv cruisekontroll og egentlig alt du forventer i... Ja, jeg vil nesten si at det er litt premiumførelse inn i her.
Du merker at du kjører en litt liten bil, litt mye hjulstøy og sånn, men utenom det så er han sprek, han akselererer kjempebra, og er ordentlig morsom å kjøre. Det er jo et fett stereoanlegg, som spiller med dyp og fin bass. Så hvis man er glad i å høre på musikk når man kjører til jobb, så blir man glad i denne bilen her. Nei, jeg vet ikke om det er så mye mer å nevne, men Honda E er en litt sånn annerledes bil. Med god kvalitetsførelse, med alt utstyr man kan tenke seg, til en ok pris. Det er vel rundt en 300 000 du må ut med for denne bilen her. Rekkevidda på den, den er omtrent 20 mil på sommerstid. Men det er nok ikke på grunn av rekkevidda man kjøper en sånn bil som dette her. Her kjøper man, denne kjøper man fordi at det man har lyst på noe som skiller seg ut, som kanskje gir en litt sånn ekstra god følelse. Jeg vil absolutt påstå at det er noe litt unikt å kjøre rundt i en Honda E.